Bli med meg en dag som mediepraktikant i NRK. Jeg er da Dennis, og mens jeg gjør meg klar til en arbeidsdag på NRK, så kan jeg si at jeg gikk på Danvik Folkehøgskole i fjor på radio-podcast-linjen. Jeg bor ganske sentralt i Majorstuen, så har en fin vei å gå til jobb hver eneste dag. Og når jeg er inne, så gjelder det bare å komme seg til tredje etasje, til der NRK Super holder til. Jeg er nemlig praktikant hos NRK Supernytt, og der gjør jeg meg klar og lager meg oversikt egentlig for uka. Ser etter ulike saker jeg kan lage reportasjer av. Og så har vi gjennomgang av dagens sending med produser, morgenmøte 8.30, og etter jeg har skrevet manus og voiset inn i studio og klippet det, bada bing, bada boom. Og jeg jobber faktisk med Selma og Julie, som selv tidligere har gått på Danvik. Andre arbeidsoppgaver utenom klipping kan være for eksempel at vi selv drar ut på opptak, kjører ut, ofte med Elise, som også er praktikant sammen med meg. Det som er viktig å huske på er å sjekke at kamerautstyret fungerer som det skal, og blant annet møter man på veldig interessante mennesker som dronningen. Jeg trives veldig godt med praksisen min hos Supernytt, og er utrolig takknemlig for å ha fått denne muligheten her.